Hei alle sammen! I denne videoen skal jeg snakke om farger på norsk, hva vi kaller fargene. Jeg skal gå gjennom de vanligste fargene, og så skal jeg gi noen eksempler på noen spesielle farger. Men så må dere huske at det er mange tusenvis av farger og fargenavn, så jeg kan ikke ta alle de navnene i denne videoen. Men vi tar de vanligste. Primærfargene, de tre grunnfargene, det er altså rød, gul og blå. Kan være litt vanskelig å uttale, så rød med ø, gul med u og blå med å. Rød, gul og blå. De er lette å lære fordi det er tre bokstaver i hver av disse fargenavnene. Rød, gul og blå. Det er primærfargene. Så hvis vi blander farger, da, så får vi sånn sekundærfarger og tertiærfarger. Dere som ikke kjenner til fargelære, trenger ikke tenke på det. Men vi har da oransje, og vi har lilla. Noen sier fiolett. Jeg er ikke så vant til å bruke fiolett. Jeg sier lilla, bruker lilla. Og så har vi grønn. Oransje, lilla og grønn. Vi skriver oransje, men vi sier oransje. Og lilla og grønn med ø. Dette er ganske tydelig. Dere ser navnet og ser fargen. Så har vi sånne andre farger. Begynner å bli litt mer sånn spesielle farger. Gulgrønn, ikke sant? Den består av gul og grønn sammen og blir en gulgrønn farge. Den er på en måte litt gul og litt grønn. Så har vi guloransje, en slags litt sånn mot gul, men ikke helt gul, ikke helt oransje. Rødoransje. Turkis. Noen sier blågrønn. Jeg liker å si turkis. Blåfiolett. Noen sier blålilla. Og rosa. Noen sier rødfiolett eller noe sånt, men jeg tenker vi sier rosa. Ja. Så her ser dere at det er sammensatte ord, ikke sant? Gulgrønn. Så mange av disse fargenavnene kan være litt vanskelig å lære, men det viktigste er at dere kan de vanlige fargenavnene, da, tenker jeg. Så har vi sånn, helt enkelt, svart. Koksgrå, det er en sånn litt spesiell mørk grå farge. Så har vi mørkegrå. Vi har jo ofte sånn, hvis det er en mørk farge, så sier vi mørke. Og så fargen. Her har vi mørke grå. Jeg kan også si mørke blå, mørke grønn, mørke rød. Ja. Og så har vi da lysere farger. Da sier vi lyse. Så her er det lyse grå. Jeg kan si lyse gul, lyse rosa, lyse blå, og så videre. Og så har vi da hvit. Svart, koksgrå, mørkegrå, lysegrå og hvit. Er dere med meg? Bruntoner, forskjellige typer brunfarger. Beige. Da skriver vi som engelsk. Beige, men vi sier beige. Her har jeg har kalt denne, jeg lagde eget navn. Pudderrosa. Lysebrun. Kanskje det kunne vært også nøttebrun. Ja, vi kan kalle det forskjellige ting. Mørkebrun. Sjokoladebrun. Ja, kaffebrun. Vi damer særlig, vi liker å leke med navn på farger. Synes det er litt gøy, da. Naturfarger. Vanilje. Den er ikke helt hvit. Ikke kritthvit, men litt varmere. Sand. Det er som sandfarge. Her har vi en beige puddergrå. Så det er mange fargenavn. Pastellfarger. Sitrongul. Vi kan også si lysegul. Fersken, som den frukten, fersken. Pudderrosa, eller babyrosa, eller lyserosa. Lavendel, eller lyselilla. Mintgrønn, eller lysegrønn. Mint, som i nana. Noen av dere som snakker arabisk, kan det. Sjøgrønn, eller blågrønn. Ja, babyblå. Lyseblå kan vi kalle den også, himmelblå. Ja, det er mange forskjellige fargenavn. Så dere må ikke tenke at hvis du ikke kan navnet på en farge, så kan du ikke norsk. Som du ser, det er så mange varianter. Og det er ikke ett svar alltid på én farge. Det er sånn, jeg sa her, pudderrosa.
Jeg kan også si babyrosa. Jeg kan si lyserosa. Jeg kan ha tre navn på en farge. Knallfarger, det er sånn veldig, farger som er veldig sterke. Aprikos, det er jo noe vi spiser også. Korall, farge som korallrev. Magneta, her kan jeg også si knallrosa. Det betyr sånn sterk rosa. Roserød, eller jeg kan si rosarød, hvis jeg vil det. Sitrongul igjen. Lemongrønn, eller limegrønn, kan jeg si. Jeg kan kombinere forskjellige ord. Turkis, havblå. Og så er det litt, vi ser litt forskjellige farger da, ikke sant? Kanskje jeg synes at denne var mer knallblå enn havblå. Det er litt sånn forskjellig også, hva vi kaller de. Og her har vi mange farger, og du kan komme med litt sånn forslag til fargenavn. Jeg kan bare peke på noen her og ta noen eksempler. Ja, kanskje jeg vil kalle den for honninggul. Jeg vil kalle denne for sitrongul. Jeg vil kalle denne for turkis. Denne for tankgrønn. Jeg vil kalle denne her for sjokoladebrun. Denne her vil jeg kalle for ja, blåfiolett, blålilla, kanskje. Denne knallrosa. Denne lilla. Denne syrin. Skjønner dere? Det er veldig mange måter å si det på, ikke sant? Fersken. Denne her kanskje... ja, hva skal jeg si? Krem. Jeg kan kalle for krem. Denne kan jeg kalle for... ja, rosa. Bare rosa. Det må ikke alltid ha et sammensatt navn. Det kan være brun. Jeg kan si grønn, gul, lilla. Men hvis det er en farge som ikke er sånn standardfarge, så heter den ofte noe. Men det er ikke ett svar alltid på, særlig på nyanser i farger da. Og denne her synes jeg er litt morsom. Her er den på engelsk, men det er litt sånn hvordan menn og kvinner ser farger. Her ser du en dame her, dette står på engelsk, men hun har, her er fargene, og så har hun 100 forskjellige navn på de ulike fargene. Og på andre siden så står mannen, og han sier at de to øverste, det er rød. Og alle de fargene her, de er lilla. Dette er rosa. Ikke sant? Dette er oransje, og dette er gul. Det er grønn, og det er blå. Mens hun står og sier nei, det er, ikke sant? Det er cayennerød, det er burgunder, det er plomme, det er auberginefarge, druefarge, orkidefarge, lavendel. Det er jordbær, det er tyggisfarge, knallrosa, lakserød, ja, skjønner du? Så jeg tror kanskje jeg skal tørre å si at det er en sånn damegreie, at vi liker å komme med mange forskjellige fargenavn, mens menn er litt mer sånn, nei, det er gul, det er blå, det er grønn, ferdig med saken. Ja. Så hvis du har lyst til å lage noen fargenavn, så gjør gjerne det. Du kan også gjerne skrive under her i kommentarfeltet alle fargene du kan. Prøv å se hvor mange du kan. Ja, så håper jeg at du lærer deg fargene, for det er fint å kunne beskrive noe, ikke sant? At du kjøpte deg en lyseblå jakke, ikke blå, men lyseblå. At du har en mørkegrå bil, ikke sant? Ikke bare grå, men mørkegrå. Det er fint med litt forskjellige ord da. Ok, så lykke til med fargene, og så lær deg i hvert fall de grunnleggende fargene først. Takk for at du så på min video, og ha det godt!